hei Daniel her, og nettopp kom inn til Drammen. Men jeg kom til togstasjonen, så la jeg merke til en som satt på en benk der inne, så sa jeg hei til henne. Hun hadde en sånn mørk outfit, utrolig kul, og jeg sa hei til henne. Og så bare sa jeg til henne, har du noen smerte i kroppen, spurte hun. Nei, det hadde hun ikke. Så sa jeg, du, jeg må fortelle til Jesus eldste utrolig høyt, kan jeg få lov å fortelle om han? Ja, sa hun. Og så satt jeg med ned og delte med hvordan jeg ble frelst, hvordan jeg møtte Jesus, hva Gud har gjort i livet mitt. Fortalte om min historie med Gud, og så bare oppmuntret henne, og så profeterte over henne og fikk ord til henne. Så beskrev egentlig hvordan hun var. Hun sa selv at hun ble sjokket av det, og bare, oi, hvordan kunne hun vite at jeg er sånn, og tenk sånn, og gjør det her, og alt det, og ting bare stemt. Og jeg bare fikk det over henne. Så var det til oppmuntring, og så fikk jeg lov med å bare kalle frem gullet henne og fortelle at hun var elsket. Hun hadde også metall i ryggen, skulle be for det, at hun skulle bli helbredet og kunne ta i bakken. Ba for det to ganger hun kjent varme, men det skjedde ikke noe forskjell. Men det var utrolig sterkt at Gud bare kom gjennom på den måten. Så gikk jeg videre, inn hit til Drammen. Og så en gjeng ungdommer som var utenfor Starbucks, sa hei til dem, bare sånn, hei, hva det går? Og så sa de, hei, vi har ikke lyst til å bli kristen. Så sa jeg, hæ? Ja, så sa han, ja, vi har ikke lyst til å bli kristen. Så sa jeg, kjenner dere meg? Så sa jeg, ja, du har snakket med oss før. Og bare, oi, da har du snakket med mye folk. Så da bare sa jeg, ja, ok, greit. Er det noe sånt i noen smerte i kroppen? Og ene tullet litt rundt. Og ene der, så hadde en gruppe på sånn seks, så sa han, ja, jeg har smerte i kneet mitt. Og så fikk jeg lov til å be for han. Skal jeg en til ti, hvor mye smerte? 10 i maks, 4, 0, ingenting. 4 hadde cirka ba for han. Og så sa jeg bare til han der fyren som var skikkelig negativ til meg, så bare sa, eller ikke til meg, men til troen da, så sa jeg bare til han, vet du hva, Gud bare kommer til å rocke livet, bare vent og se, han skal gjøre store ting i det, han kommer til å møte deg. Så vi får se hva som skjer videre. Det er jo sånn, de folkene som er mest negative, de er mest kalte herren, så sånn er det. Så det blir spennende å se videre hva som skjer. Gud er...